de videoblog. Ond dwi'n bwyl, o fi sgolp, dda gwpa, fo'n hw, fwn i'n gael ond rhywbeth fan dy dwrn. I can be fan. That can be very fan. Fwy hafa lle ffidw sy'n gwaith. Bwyl, bwyl yn ddefoniach. Na, mae'n yn fel yw wrth ddysonach. Haga fi gos i. Oi, Panky. Panky. Hwn ar eich'n stŵr rhoi hoppa. Hwn yn liten rhoi hoppa. Merk liten rhoi hoppa. Nyt. Oi, la er hwn her. Kula. Da-dum, da-dum, da-dum. Kom da, Panky. Kom da, Jentu. Ja. Litt mer vann til hestene. Fikk meg opp, langt opp i til Heidi. For å fylle på vann. Og så har vi med oss bøtte og hodlag og hjelm. Til tronen. Og fenn igjen. Så vi får gans. Her var min dag bakom. Ja. Vi går opp. Langt opp høyene der oppe for å komme opp. Og det er ikke så veldig gøy. Ja, dere ser ikke så veldig den haugen så veldig tidlig. Jo, dere ser akkurat det er litt under lavere. Man ser, ja, man skal forklare. Ja. Vi er i hvert fall opp. Joho! Det brenner slag. Oh no! Og vi skal begynne selve opp, gå opp. Du kan ikke finne. Ja, veldig. Hei, Jan. Hei. Hvor er vi sikkert tekst? Ja. Nye, bunja. Ja, jeg er da. Jan, du. Ja. Hei, fein, ja. Hei, Storm. Hei, Karisma. Storren er borte. Torden, kom da, gutten. Kom da! Torden, du blir feit bare av å støt grønt gress, du. Du! Hei, gutten! What's up? Kom da, gutten! Ja, kom da! Ja. Åh, gud, han slapp. Er du litt satt og sliten, gutten? Ja. Ja. Hei, ting. Sjokobolo. Toris. Og fann jeg vil ikke bytte av deg nå. Jeg er i ponyballen! Juhu! Hallo, hei, nå er det da. Ja. Og der er Mali Fanny bak. Hei. Nå tårene er litt slapp i dag, litt daff. Det har ikke vært så mye vann på beit. Det har vært noe, så derfor tar vi den ned nå. For det er ikke vann igjen der oppe. Da er vi det der. Og Toren virker ikke så veldig fornøyd, men nei. Mammaen, så mammaen. Ikke sant, Toren?
å lage hei. Og alle ponnier og alle sammen har fått bekjent under fra beite og fått mat. Så nå holder vi på å lage høy til hestene, og Amalie står oppi der og hiver ned høy.